Jeg har på briller, men det ikke fordi jeg skal pynte meg, fordi jeg ser jævla dårlig. Ser ikke noe så da, men... Er du langsynt? Men jeg tenker jeg ser nok. Det kommer jævla mye folk fra utenfor byen til Tanzer Rock. Hvis du skulle anbefale dem å oppleve et eller annet i Oslo, som ikke har med festivalen å gjøre, hva er det man må få med seg? Jeg er på ski, eller? Ja, men hva skal du se på ski, ja? Ja, nei... Du var på Oslo, stikk ned på Grønlandsleire, sitte der, kjøp deg et par pils, finne en parkbenk. Ja, hva skal du gjøre på ski? Akkurat det samme. Finner en parkbenk? Ja, faen, dette... Men jeg synes det egentlig litt kjipt at jeg flyttet til Oslo, fordi det var festninger liksom, som var... Ikke sleng dritt om festivalen, på festivalens egen budskap på Tanzer Rock. Nei, jeg tror ikke det. Ikke i år. Jo, det skal du. Du skal det. Hva faen? I år så skal jeg på Tanzer Rock. I år så skal du på Tanzer Rock.